Hei folkens, og velkommen tilbake til en ny video her på kanalen min. Og dagens video er i et samarbeid med Junkyard. Denne gangen så valgte jeg å bare bestille meg selv produkter, fordi de har fått så mye som beauty ting. Alt fra toalettmapper til hudpleie, til sminke, til hårting. Så jeg tenkte egentlig at jeg skulle bestille meg det denne gangen, og i tillegg da til å bestille meg selv litt forskjellige ting, så bestilte jeg alt det dobbelt opp. Så alt jeg tar og prøver på i dag og viser dere, det skal jeg gi bort faktisk til to av dere. Jeg skal dele alt jeg prøver opp i to, så det vil være to forskjellige sett, og da kan du på en måte velge hvem du ønsker deg mest. Konkurransen er sannsynlig til å foregå på Instagram, men alt det kommer jeg til å legge i description, og ja. Så jeg har liksom ikke på meg for eksempel noe sminke under øynene, eller noe på leppene, eller noe contour, eller no nothing av det, fordi jeg har bestilt meg litt av det. En av de første tingene jeg bestilte meg, som jeg tror kan være ganske morsomt, er disse her leppemaskene. Jeg har ikke prøvd noe sånt før. Da er step 1, step 2 og step 3. Shit. Da må jeg prøve på alle da. Så det første jeg får her nå er egentlig en wipe. Så her står steppene på engelsk og ikke bare på sånn kinesisk. Og nå til å putte på masken. So here's step 2. Nei, gjennomsiktig. Wow, kanskje jeg kan ikke se skikkelig dum ut nå. Jeg kan jo ikke snakke. Jeg kan jo ikke snakke når jeg har den på. Herregud, hva er det jeg tenkte? Vet du hva, jeg putter tilbake inn i boksen sin, og så gjør jeg det etterpå, hvis det går. Så er det sånne strikker her jeg bestilte. Sånne gummistrikker. Så da kan jeg bare sette håret mitt opp for neste steg. Det neste jeg bestilte meg var det her. Her er sånne eye patches. Med, altså det er gold, jeg vet ikke om det er gull i det eller ikke. Men, I hope so. Det ser ut som det er liksom vanndropper på den. Se oppi. Herregud. Here I got one. De er ganske gjennomsiktige faktisk. Oh, cold. Og det er mange oppi den her faktisk, så du kan gjøre det flere ganger. Og så fant jeg den her, og det er en sånn masketing du tar på nesa. Jeg tenker at det kan bli litt grisete nå. Så her er faktisk en av mine favorittting av alt jeg har bestilt egentlig. Det er denne toalettmappa her. Fytti rakkeren. Er det liksom mulig? Jeg synes den er så fin. Jeg kommer forresten til å linke alle produktene uansett nedentil. Om du ikke vinner, så kan du da bestille deg de. Hvis det var noe du synes var ekstra fint. Deretter så er dette her da en setting spray. Jeg skal bruke den etterpå, etter hva jeg har tatt på meg den andre. Ja, det er en setting spray. Deretter så bestiller jeg denne lipglossen her, bare fordi jeg synes den var superkul. Dette var også et sånt merke de hadde, som heter Unicorn Snoot, snoot, snort, snart, unicorn, snart. Jeg lurer veldig på hvordan den er på. Så bestilte jeg meg dette her, Ultra Control, nei, det er ikke den står. Det er da et contour palette fra Revolution, som også den her er fra. Og for å sette det her, så trenger du noen børster, så de kommer naturligvis sammen. Ready to take them off. Så jeg har hørt at man bare skal gni produktet inn. Concealer. Bare sånn
egen concealer. Så, da skal jeg åpne palettet. Dette her er de forskjellige, så disse to første her er til å sette, så da kan jeg sette faktisk mascaraen min. Nei, mascara. Concealeren min, men de der. Disse er det litt skimmer i, den der er det minst skimmer i, men jeg ser at det er noe. De ser ut som det er ganske mye skimmer i. Og dette er da de forskjellige contour-fargene. Jeg vil begynne med å bruke den her til å sette mine under eyes. Setting the under eyes. Og så har vi denne her, som er en contour brush. Jeg har en tendens til å sminke meg litt mørkere enn hva jeg er, fordi I miss my tan from the summer. Og så har vi den her, det er en sånn fan brush. Og da skal jeg bruke den highlighteren der. Så. Og noe jeg også elsker med sånne paletter er at det er ikke bare contour, setting powder and highlight. Jeg liker også å ta fargen jeg bruker til contour på øyelokket. Bare som en sånn liten. Hvis man ikke vil liksom gå for en full glam eyeshadow look, så liker jeg å gjøre det her til hverdags. Og nå skal jeg da bruke setting sprayen, eller the finishing spray, eller hva heter det? Det er et fixing spray. Ja. Så skal du shake well before use. Da shaker jeg noe well. Så. Vi er ikke ferdig. Fordi jeg hadde som sagt en lipgloss som jeg var sykt spent på å prøve på. Skikkelig mye glitter inn. Oh. Oh my god. Do you see the sparkles? Her i hvert fall i speilet mitt så ser jeg glitter i alle mulige farger. Hva smaker jeg selvfølgelig? Den smaker ikke så veldig mye. Litt søtt. Så det var ikke noe ekkel smak, og det er veldig viktig med litt lipglosser. Så det var egentlig de forskjellige tingene jeg bestilte meg denne gangen, og som to av dere har muligheten til å vinne. Jeg kommer til å linke under da, både til blogg med bilder, og til Instagram. Jeg kommer til å skrive både på blogg og Instagram hvordan man deltar. Forsikre dere om at dere gjør det riktig, så sjekk linkene i min description box, så er dere sikre at dere har gjort det helt riktig. Så jeg håper dere likte denne videoen. Om dere gjorde det, gi den en tommel opp. Om dere vil se flere videoer her på kanalen min, så ta gjerne og abonner, så ses vi i min neste video. Ha det!